Christian Mathisen, arrangør av Fredrikstad Open for andre gangen. Ja. Hvor lenge siden er det 3 år siden sist? Ja, det er 3 år 25. april, som vi hadde på Blå Grotte i Fredrikstad da. Mm. Da var vi 23 deltakere her, og nå er vi nesten det dobbelte. Ja, så kult. Så det blir spennende, for det er mye lokale deltakere med. Så jeg tror det blir bra trøkk her i morgen. Mange du, er det noen du har hjulpet med diet og sånt, eller? Ja, en 6-7 stykken. Og da har du hatt fulgt opp, i tillegg til å arrangere stevne, så har du også fulgt opp dem med diet og... Jeg har vært veldig sliten og da. Det har vært mye å gjøre, og kan du si debutantene da, som aldri har vært borte i hverken kosthold eller posering, eller, så jeg får så mye av spørsmål. Så, men det er moro da. Det er jo det. Det blir bra alle sammen, og det er jo en inngang til videre satsing. De fleste går vel til Sandefjord og kanskje noen til Grand Prix. Mm-hmm. Ja, så vi får se hvordan det går i morgen med dem. Spennende. Ja. Hvor lenge har du selv stilt til? Det er nå 5 år siden, ja, i Sverige. Men jeg tror ikke det blir noe mer for min del på grunn av helsa. Nei. Ja, du har hatt en del hjertetrøbbel. Ja. Fortell. Det var faktisk bare 1 måned etter Fredrikstad Open i 2009 som jeg fikk hjerteinfarkt. Og da videre til feiringen for utplukking, og det var en del tette årer. Og etter det så har jeg hatt 5 hjerteinfarkt til og 2 hjertestans. Såpass, ja. Du har vært der, mye, mer eller mindre? Ja, jeg har vært på andre siden ordentlig en gang. Det var en spesiell opplevelse. Ja. Det var veldig mye tette grenår og sånn, så jeg går på mye medisiner, og jeg får ikke lov å trene tungt lenger. Så det blir sånn lett trim, og prøver å spise sånn noenlunde da, men jeg savner å trene ordentlig. Ja, ja, det skjønner jeg. Ja, ja. Men hvordan føler du deg? Føler du deg grei nå, eller? Ja, det har jo gått veldig... Det går jo veldig inn på deg litt sånn at du får en del angst. Mm. For det er ikke noe koselig opplevelse, for du vet jo hvordan det ender når du først ligger i sykebilen og er på vei full rulle mot Oslo, eller hvor du blir sendt. Ikke sant. Så du blir jo redd, du vil jo ikke dø. Mm. Men... nå begynner jeg å få mer avslappet forhold til det. Det er snart 1 år siden sist, og 3 ganger har jeg fått det under trening. Rett og slett vært for ivrig og tatt det for hardt og gått i bakken. Men nå klarer du å holde deg? Ja, nå får jeg... nå må du bare. Samboeren min som skal debutere bodyfitness i morgen, hun skal det, ja. Holder meg litt i øra, så klapper meg på skuldrene når jeg blir for ivrig. det tror jeg er lurt. Ja, ja. Så... Nei, men jeg ser frem imot et spennende stevne i morgen, med veldig mange bra debutanter. Ja, vi har sett mange her nå. Veldig mye bra, så hadde vi fått vært litt tidligere ute med annonsering. Det var litt rann, tok en lang måned før jeg fikk svar, eller klarsignal. Da hadde det blitt enda mer. Så neste år er det allerede nå en 40-50 stykken som har meldt interesse for å debutere i en forskjellig klasse. Så det kommer til å bli kjempestort neste år. Ja, så du har allerede bestemt at det blir neste år? Ja, det er bestemt. Så gøy! Hvis helsa holder, og det satser jeg på at det gjør. Ja, da må du ta pen på treningen da. Ja, det skal vi gjøre. Hvor mange regner du med å få i publikum i morgen? Først så tenkte vi at vi var fornøyde med 150, men så har det vært enorm interesse. Så har vi forhåndsolgt 100 billetter, så nå har vi satt opp 500 stoler, så jeg tror kanskje at det kan bli fullt i morgen. Så det hadde vært kjempebra. Ja. Så bra. For det er jo klubb i Sarpsborg som har nystartet. Ja, det er han Jan Vidar, ikke sant? Jan Vidar, ja. Ja, det er mye riktig. Han skal jo delta selv i Classic. Det blir veldig mange jevne klasser, stort sett i alle klassene. Vi har jo sett alle stort sett og fått dannet bilder av det. Så det blir spennende.
Og de er så som veitstem på debutantbyggingen også, det jo noen ordentlig biffer noen av dem. Så. Det blir gøy å se med det. Det blir det. Så gjenstår resten av riggingen nå frem til klokka 10 i kveld, og er vel over 7-tiden i morgen igjen. Og får opp, det kommer jo forskjellige stands og sånn i morgen. Ja. Gleder oss til i morgen. Ja. Vi ses her i morgen. Det gjør vi. Takk.